Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Navelserien. Hello, partner. Du Hello. Kledd deg nå, da. Var ikke fin nå? Høghæla sko og rosa caps. Jo, passet fint. Ja? Ja? Men si meg, det du har grøvet fram slags habit? Hehe. Jeg kan vise deg en habiten min jeg kan ta inn i garderoba, så kan du få se meg i highlight. Sånn ser jeg ut, da. I dag så jeg... I dag så jeg cowboy. Så hoppla, Roger. Hoppla! Jeg skal sitte på ryggen din. Hei, hei, hei. Au, au, au. Du! Det er du som er hesten min, da. Jeg har ikke hest, jeg. Shhh! Hør! Vekken, Frank! Vent litt, jeg skal gå opp. Fyll rommet! Frank, du må stå opp! Nei, men det jo... Du finner ikke Frank, han jo her! Det! Skremme med du, da. Åh. Skremte hva? Den tar høst, du, Frank. Og han kommer for noe, tanks. Ja, det høres ikke verre ut. Nei, se på gutten. Jeg har vært å handle i dag, han, naturligvis. Han har vært, ja. Dette er for noe, 110,90. Wow. Se, passer habiten min, denne. Ha, ha, ha. Å, du bryter av nevene dine, du. Nørn. Se inn i her, du. Men han var tøff. Noen savner i fiaten min. He, ja. Kult. Gratulerer med ny traktor. Gratulerer med ny traktor. Dette var stilige saker. Ja. Hvis du vil da, Frank, så kan du få bruke den traktoren din i dag. Og lastebilen din. Fordi at i dag så skal vi til skogs. Å oh, nei. Å oh, jo. Vi må rydde opp et hus. Det er jo en tursti der. Så jeg har fått mail fra kommunen at hvis vi ikke rydde opp, så kunne vi glemme å gjøre med eier der. Og det var såpass. Ja, så vi må få rydde opp. Kjørt timmeret ned på sagbruket. Og så må vi se om vi har noen materialpakker som vi kan få sette i gang produksjonen til pall og tynner som vi kan få inn rakfisken. Ja. Men, og det blir ikke fisk med blåmugg. Jo. Hvordan traktor skal jeg kjøre i dag, da? Nei, det... Jeg kan jo ta så lure frem at... jeg kan jo ta lure frem at massen, da, så kan jeg ha buntehengeren bakpå. Så kan vi jo legge noen stokker på buntehengeren også, da. Skal jeg da samle med Valtran? Det kan du gjøre. Tror du? Så kan jo en... Frank hente lastebilen sin. Du kan jo ta pick-upen vår, du, da. Hvis han flytter traktoren sin, så kan du jo kjøre en heim først. Så han får hente... ja, det kunne jeg vel ha gjort. For han hente lastebilen sin. Jeg har ingen garanti hvordan han ser ut når jeg kommer. Du, nå skulle vi ikke si det at nå er du forsiktig med bilen. Nei. Du skjønner da at den regningen på den der reparasjonen til den bilen, den kommer til det snart. Hvordan han skulle med traktoren, da? Nei, han skal sikkert parke den ned på her, da. Fy flate, Thor er kul i dag, han, da. Cowboy-hatt. Adios! Det. Oi, det var den i deg, ja. Jeg må få vente på portlappen din, da, så får jeg låse den, da, som du glemmer. Ja, det... Har jeg låst inngangsdøra? Jeg har ikke nøkler oppi der, jeg har bare nøkler nede på skuret. Jeg skal legge nøkkelen ut, da. Ja. Nå har jeg låst inngangsdør og begge porter. Så legger jeg nøkkelen opp i noen der blomsterbedd ved siden til venstre porten, framfor liksom. Ja, ja. Nå kan du finne natt der. Ja. Nå er den på igjen! Gønn da da!
Du! Hjelp på! Nå må du passe på så ikke du skremmer Frank for livet. Det tror jeg er for sent. Stakkars mann. Han sitter og hører seg på hugget! Ja, det. Du skal se da at det er noe han kommer til å prate til deg. For første gang, noen gang, at han kommer til å skrike i øyra. Ja, da kjører jeg ta vegen. Det hadde vært noe å sitte og hørt på walkie-talkien, det. Et fælt brøl og et digert kollisjonsmell. Skal vi se hvis jeg ikke tar helt feil, så skal jeg inn. Det skulle jeg i hvert fall ikke. Tukser ikke vegen til han, du også? Nei, jeg gjorde ikke det, jeg da. Hysj på deg, du hørte ikke dette. Nei, men folkens... Du skal ikke få med deg alt, du. Jo, det gjør jeg. Og sånn, ja. Vi skal ta oss ordentlig med, sånn at vi ikke snurrer bort tida på å hente alt utstyr. Og så skal vi komme av når vi kommer til skogs, og kan faktisk begynne å lesse og ordne litt. Så skal vi prøve å få dette til å bli en triveligere dag i skogen enn det ble sist. For det kan være greit å sette som et mål. Ja, jeg tror det kan være greit å sette som et mål. Ja. Nei, men nå, se oss snart. Hva språk er det som... Roger! Du driver med for noe? Nei, det var du som skulle ha klo, da! Du har bølka rammet bak! Ja! Og hente traktoren, ser jeg. Fy flate! Åh, det er ikke kjent av henne så dårlig! Tror du det endte bedre med at han tok ut kloa enn når du puttet han inn, for å si det sånn? Åh, du har bikket den der, du, da. Ja, vent nå. I fix. Sånn, ja. Sånn. Ikke rygg på meg, Frank, nå, Inge. Ikke rygg på meg. Jeg har ikke fått vridende til, da. Stå ro der. Ikke kjør. Jeg kan rygge. Nei. Ja, da blir det bare mer på det jeg betaler i kveld, da. Du. Sånn. Mer på meg å betale, var du som skulle ha fraktet her. Ja, men... Det er jo, når du leier inn en lastebilsjåfør, så er det jo han sitt ansvar når han har tatt imot last, da. Nei! Jo. Hvor slags lastebilsfirma er det du har kjørt for, da? Det er bilen din. Nå var det Portveien 2 Transport Spesial eller noe sånt, og du har kjørt for en gang i verden, tror jeg. Nei. Du, har du ikke tid? Åh, det går an. Oi. Jeg må opp på det, da. Ja, du valgte han, og du henter selv. Fy flate. Nå skal vi høre... Her er han oppe før fuggeren fiser om morgenen og henter ting og tank. Han kjørte ned, valgte han. Nei. Er det et rime nå? Nei, du, det vet ikke jeg. Nei da, men jeg kommer sånn plutselig. Du driver sikkert med et like standardisert Roger Poffen. Ja, nei da. Vi kjører bare feil vei. Oi, jeg er på stramhjula, ja. Men det spørste er om jeg skal ta oss og sette på litt musikk. Og så kanskje speede opp tida pitt litt. Ja. Og så kan du kan sitte og se på det med stokkkjøring og... Ja, du skulle bli dyttet med lunepanne, du hadde vel bestemt det før, tror jeg. Ja, det var det jeg hadde bestemt meg for hvis jeg rekker bolat på før de er ferdige. Jeg kan fortelle deg at jeg lover deg en ting. Ja? Men jeg blir ikke ferdig før du dukker opp. Å nei. Nå skal jeg ta oss og snøre over en jekkestråp før jeg går via her. Det... Sånn. Kunne være lurt. Ja. Nei, men da, kos dikken med musikk og se på alt det dumme påfunnet dikken.
sånn, folkens, da er vi back in business. Det ble jo en litt smertefull lang tur i sted med den der Massive. Den er helt klunk original, så det gikk ikke så fort. Så til da den nye begivenheten kjøringen da, så har jeg byttet traktor. Så nå skal vi i hvert fall få det fort bort nå. Ja, nå velter du ikke. Velter ikke? Ja. Å. Hvorfor ikke det? Ja, du velter jo i går. Ja, hvorfor skal jeg ikke velte i dag? Nei. I dag synes jeg det er veldig riktig å velte. Nei. Jo, jeg kjører traktoren din. Nei! Jo, jeg gjør det. Da velter du i hvert fall ikke. Eon Belarius er under brua med nå. Nei. Hva er det du har gitt deg på nå? Så nå ligger 53? Nei, men i alle vide verden. Hm? Nei, det... Det ordner seg. Jogge kjører, ja. Fikk en stokk i hugget. Du, nå kom denne kråka og prøvde å flyge inn til hytta. Ja, hun trives inn i der, det er det jeg har sagt. Jeg slapp den ikke inn alltid. Jo. Nei. Jo. Jeg gjorde ikke det, nei. Sitte inn her i kråkemøkk og gamle fjør. Sånn, nå er jeg fremme. Nå er du fremme. Men Frank er... Jeg lurer på, i stad her, når Frank kom, deg som er litt sånn å fly med, så sikkert at jeg fant en hump. Jeg lurer på om en Frank fant den, det. Det skal du ut og se bort ifra. Den humpen skal fjernes, for å si det sånn. Da må du kontakte kommunen, dette vet du. Skal du bare hit der en dag, og så traktor og skuffe. Hør på om det går. Kan du se nå? Traktor og skuffe? Nei. Jeg vet jo at det går, da. Sånn, skal jeg bruke traktoren til en Roger til å dytte litt med. Nei. Du har brukt denne å dytte nok med. For sent. Fy. Oi, skvatt. Sånn, ja. Der, ja. Nå var det tatt noe Belarus. Jo da, men plutselig så hadde jeg en Frank bak meg i da. Ja. Med to pakker med material. Sånn. Jeg parkerte vinsjen og panna i der skuren der, ja. Ja. Men hørte du hva jeg sa? Nei. Vi har to pakker med material. Oi. Så du driver bak her. Parker. Ikke se på baklykten. Fy flate, Roger. Her kommer jeg opp med traktoren. Frank, hjelp meg. Her kommer jeg opp med traktoren din like heil. Og så har du vraket den der. Nei, den er jo ikke vrakt. Det er bare to baklykter. Ja, det er en demotraktor. Skal helst komme av til samme tilstand som forlot plassen. Da må vi ha den i lite stund til, sånn at jeg får bestilt to baklykter og få... Er det mye arbeid å bytte dem her, da? Er det forresten tomt for timmer nå, eller? Ja. Ja, men det er bra. Det er tomt. Da kan en Brutus egentlig fløte og stå at her, han. Ja, egentlig. Kan ta meg opp på traktoren din og hengeren din, du. Jeg går inn. Hengeren min, fortsatt. Sånn, folkens. Du driver med der, Roger. Jeg har vært oppe i skøven og pise. Ja, men du er på feil side av dammen. Ja. Ja, når vi fikk komme hit og viste at vi faktisk var oppgitt og irritert, så fant jeg plutselig ut at, nei, men da hadde jo materialpakker, så det hørte ut sinne deg da. Jeg er sikker på det, Roger, at jeg prøvde faktisk å lure oss. Og såpass. At det var materialpakket vi ikke skulle vite om.
Altså, det er ikke akseptabelt. Nei. Så jeg sa det, at hvis at dette gjentar seg, da kommer jeg inn med den maskinen her, sa jeg. Ja, vet du hva? Det finnes faktisk ei grense, altså. Det gjør det. Jogge, var dette her litt av en maskin? Ja, det vil jeg tro. Jogge, var denne her kul å kjøre? Åja. Åja, Thor, åja. Jeg tror kanskje du skal være litt forsiktig nå. Du kan komme lenger frem. Der, ja. Ikke lenger nå. Nei nå, slapp av. Det er umulig å lese det snorrett, altså. Så, ja, nei, altså, der går det ikke. Der går det ikke. Skal det være lest snorlest? Nei, snorbeint, da må han ikke kjøre og lese selv, altså. Ja, nei, ja. Det er ikke så... Altså, det er ikke går. Sånn. Har du lyst til å prøve, Frank? Jeg bør jo komme bortåt hvis du vil. Kan drive og stroppe litt, så kan enden komme. Bare hun får oppa på flakå, kanskje? Jeg kan holde han litt, skal man se hva som skjer. Å, jogge, var det tungt! Han nappa nesten den lastebilen over han da. Å, se på det! Å, dæven! Det var tungt da! Jeg sa det til deg at denne maskinen her er stø, altså. Kos deg, Frank, for dette der er moro. Skal jeg ta oss og rygge litt lenger bakover, tror jeg? Ja. Kom på. For du må passe på at den slipper å kjøre opp denne humpen her for å lese det. Å, litt. Der. Du kan stoppe denne doningen din nå, da. Når dieselen er så dyr, så ja. Ja, det... Og han bærer to... Brukte en halv tank i dag oppå din, så... Nei, brukte den jo ikke fint det, da, så... Nei! Han bærer to liter, da, liksom, med han, da. Stå her, jo. Jeg vil se hvordan det går, jeg. Se på den maskinen? Altså, det er helt rått. Det er helt rått, dere. Han sliter med det samme som meg. Det er... Veldig tullet underlag å drive og kjøre maskin. Ta han litt tilbake, Frank. Litt mot de. Må se. Der kan du sette han ned. Her vet du. Da blir det ikke mange det blir plass å ta på der, da. Det blir fire. Og de gikk akkurat, ja. Det var gøtt å være han som kjører det der, da. Litt til. Der, ja. Der. Jeg går til, ja. Får han dytte han så vidt med pallogaffene, tror jeg. Jeg velger å ikke hake med noen, jeg. Skal jeg bare helt der ligge. Altså, se på vekta det bærer på denne traktoren. Jeg tror Frank kan få lov til å kjøre fremmest, det er fordi det blir gående neste eri. Du spant på alle fire på bare asfalt, du da? Det gjorde jeg. Kjenner du i gang at det er det? Åja. Det gikk ikke å spant så rent lite av det der. Nei, det gjorde det ikke det, for det er tungt ditt hjørne, og det er 27 hertonn. Nei, også så høyt last da, gutt. Ja, du, det skal jeg for så vidt være enig i. Å, du, dæven. Det går bedre den vegen, for det... Ja, det gjør det, faktisk. For lasset skrår ikke den vegen. Nei, det skrår heller andre vegen.
Jeg lurer på hvordan det går, men Frank oppi her. Ja, nei, men jeg skal komme meg med bortåt. Hvis det skjer noe, selvsagt, så kommer jeg tilbake slatt og viser deg hva som har skjedd. Som jeg lovde. Ja da, men du har veldig flaks da, Roger. Jo. For det har ikke gått utover traktoren din, annet enn spilen og blinke saftblanderen. Nei. Jeg lurer på, skal jeg hente den digre maskinen igjen? Du må nok hente den for å få opp av data, tror jeg. Ja. Sånn. Thor to the rescue. Nå ødelegger du ikke. Jo. Nei. Men du, Frank, ta så rygg innåt på andre siden, slik at hvis denne bikker, så slår den bare inn i baksiden på materialpakken du har. Slik at den ikke bikker den over, og så velter den bare på andre siden, så blir det bare en slags forferdelig klovne greier her. Hvis jeg klarer det, da? Ja, det spørs. Ja, det er ikke noe lenger. Sånn! Nei! Roger! Åh, nå må du gi! Ja, men jeg sitter fast i pallen din! Åh, hva er det? Nei, jeg er på traktoren min! Nå må jeg forbanna, så nå skal jeg ha på denne maskinen. Sånn, ja. Sånn. Takk for hjelpen! Vær så god! Fy flate! Nei, da! Fy flate! Hvordan skal jeg få denne hengeren borti der nå, da? Slapp av! Du må jo ta lengre bak på hengeren, du kan ikke ta midt på hengeren! Slapp av, sa jeg! Det er ikke hengeren og kortoteken som er problemet, det er pallen! Åh! Nå skjer det fort, så hold på hatten! Sånn, ja! Der, ja! Nå skjønner du! Jeg gir opp. Nå gidder jeg ikke mer. Nei, vi ringer bergning. Nå ringer viking med. Vi ringer joggebilen klønn seg jugo, han da. Rødbanna, det er Suse Mikkel! At det går... Det var vel ikke min skyld, da. Å kjøpe, vet du hva, men jeg har erstatt asfalten der også, med? Ja, det er skylda mi! Mi? Jeg var ikke som alt henger, men for det var en følge tom på. Nei, men det var du som absolutt på død og liv skulle prøve å vippe opp at det er det der. Dette har vært en dyr dag. Det ble en meget dyr dag. Dyreste dagen vi har hatt i faktisk naboseriens minne. Ja, faktisk. Nå er det slutt på Schaeffer. Det er slutt på denne der slags russeren din. Den er det helt slutt på. Hengerne bare og kassere. Ja, det er ikke mer å ha. Jeg må opp at dit at du er en tur til andre forsikringsmann, da. Han blir nok sikkert fryktelig fornøyd med oss, han. Men han får ikke komme i dag. Nei. Det blir ikke rørt så mye som en julemutter på traktoren din, og ikke hengeren. Nei. Dette er helt total krise. Ja, altså denne der sjefferen, da. Det må vi ha en ny en til, og den er jeg eneste god. Så det er litt bare å kjøpe oss inn en, så det... Ja. Da må jeg ha det ned på sagbruket, vet du. Nå må jeg nøte om det. Han blir sikkert imponert, han der sagføreren, når han finner ut at den marsjen der er totaldrak borti krysset der. Da blir han nok fornøyd, da kan nok hende du får en melding av to. Jeg glemte å ringe til han og si fra om at den maskinen ikke bare på å hente. Så jeg sa det jo til han at you get the machine in 30 minutes, I pick it up in the kryss. Yeah. Da tror jeg han blir lazy. Ja. Hva? Hør de taket på den, da? Det var brått, det da.
Ja, hele høyre hjørnet på det taket er borte. Ja. Det rakker det bare en par ganger, ja, når russeren min også var stille. Ja, det er ikke rart da, for du stoppet den jo ikke da, når du la den på siden. Nei. Jeg var jo så forfjamsa at jeg glemte jo det. Fyfflate. Altså, folkens, i kommentaret her, har dere ikke noen gang fått med dere en så fatal, totalt bortimot surrehue-episode noen gang? Dette tror jeg tok faktisk kaka. Altså, ja. Ja, ja. Men. Det blir dyrt, dette her. Jeg lurer på hvordan det skal gå med oss. Det blir vel konkursbo en gang til, dette her, da. Skal se hvordan svarte pick-upen kommer til meg nå. Det går vel i den retningen, ja. Fy flate. Åh, ja, nei. Men for... Ja, han får ikke grine over spilt mjølk, men får ta kvelden med å ete og sjekke opp mye hans, knekt noe, og så får vi fatte gutt mot at neste gang, så får vi se da, om vi får snurre opp at traktoren has og hente den sjeferen, og om vi får skaffe en ny en fort gjort, eller så må vel Brutus bort dit, men det har vi jo egentlig ikke muligheten til det heller da. Den trenger vi jo i skogen, og ja, til egen produksjon. Ja. Vi er jo nødt til å ha den bolig der. Det er altså, det er banabei. Ja. Nei, men jeg sier det slik at vi ser om dette neste gang. Så da gjør vi det enkelt. Rogern, han skal få lov til å si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med ball. Ha det bra. Dette ble en slags fordømmede kalle klovn-episode. Mesteparten er din skyld. Ja, jøss. Du, Kalle. Du. Gå og legg deg. Nei, det kan du gjøre.